Kristoffer Tønnesen, du skulle ha spilt på start mot Jerv og din gamle klubb da, men det skjer ikke, og grunnen ser vi her. Kan du forklare hva som har skjedd? Nei, jeg landet litt feil i en duell bort mot HamKam der, og da gikk det så rett leddbånd ned i ankelen som holder leggbeina sammen. Så det er litt viktig, sverre, så da blir det ikke noe for folk meg resten av året. Hva tenker du det, at du går glipp av blant annet denne duellen her på din gamle hjemmebane? Nei, altså det er jo noe av det sureste. Jeg skulle veldig gjerne ha spilt den kampen der selvfølgelig, men dessverre blir det ikke noe av det. Du kommer fra klubbhuset, du fikk deg noe mat i Løvens hule, du fikk lov til å komme inn. Ja, jeg gjorde det, heldigvis. Jeg ble heldigvis godt tatt imot, så det var godt. Hva tror du om dagens match? Nei, jeg gleder meg kjempe mye. Jeg tror det blir en jevn og tett kamp med masse tøffe dueller og forhåpentligvis litt finspill også, så satser vi på at bortlaget får 3 poeng. Ja, for siden du er startspiller så må du jo holde med ditt nye lag. Har du et resultat? Tips? Etter 3 til start. God kamp og god bedring. Takk for det.